Ja, her vi på Sabian og skal se på nyhetene fra Sabian. Og nyhetene kommer jo til på den måten at folk har stemt frem forskjellige prototyper som har blitt vist på internett. Og da demonstrert av en del kjente trommeslagere. Og her vinnerne. Vi kan begynne med den største, det en 24-tommers Bash Ride. Svær sak. Veldig anvendelig til alt mulig, overraskende. Det svær, men har alt av musikalsk uttrykk du trenger, egentlig. Videre kan vi gå til en Frequence Crash, noe som heter. Litt spesiell dreying her. Ganske kjapp, og kan også ha ride. Litt inspirert av JoJo's Omni-typ, men en litt annen variant her. Så har vi da Splasher med Ozone-typer. Hi-hat, som de har lagd en fast hi-hat. Eller Explosion-hat, unnskyld. Her har vi en 16-tommer. Utrolig svær I lyden. Den veldig klar og tydelig. Og mørk som en 16-tommer skal være. Det en riktig stor bjelle som kommer fra X-serier, har jo større bjelle enn det andre. Bash Riden har de også lagd en 21-tommer, for de som ikke vil ha the full 24-tommer-typen. Det en vanlig AA med en X-bjelle.